Okay, back to game. Nå skal vi prøve denne jernbanen. Først skal vi skyve karten opp der, og så skal vi hoppe oppi. Og så ikke den på, så da skal vi gjøre sånn. Og der. Wow, der går det. Pass opp. Den var ikke verst. Nå skal vi se om den også lar seg bruke tilbake igjen. Den må jeg ha en liten, ikke sånn på, en liten knott. Skal vi se om den vil ha knotten. Den vil ikke ha knott. Få ta den på den siden da. Kommer det til å virke da, tro? Antagelig ikke. Så vi har sånn da. Ja. Here it goes. Oi. Hva var det? For noe forferdelig rart. Hvorfor vil ikke den kjøre fortere etter den flotte bakken? Come on. Og ditt senere drog. Ja, det var stor rart da. Jeg vil tro det er en sånn ting som alle kan si en gang til. Det har vært en tokig med PC som har fått en avdrivende. Nå skal vi se om ikke den kommer frem i et skrekkpart som det gjør. Nå kan vi reise helt. Yay! Det var fantastisk. Da må vi bare ta og fikse de greiene. Ja, se, den er så fin, vet du. Sånn. Så skal vi se. Skal vi skive. Vent. Sånn. Og så kan vi reise igjen. Nå hadde jeg snudd på leveren. Sånn at den gikk denne veien i stedet og stoppet der. Hipp hurra. Det var med andre ord en vellykket tur hvis vi ser bort fra det litt merkelige starten der borte i. Kanskje det var trang, kanskje jeg fikk hodet opp i eller noe. Det må vi nok gå og se på i neste omgang. Men forløpig så var dette et veldig eksperiment. Da skal vi, for sikkert skyld, så skal vi kjøre det bare igjen også. For dette var mor. Og da må mor åpne døra her. Kom igjen. One more time. Og han står kjørt på. Ah, må skyve han på. Dette må jeg fikse med. Sånn. Det må jeg fikse. Skyve opp på, det må jeg fikse. Det må stå på måneden til det er et eller annet som stanser noe der. Velkommen etter, og der og her også blir han stående helt på skjeve. Skal vi se. Det er ingen jernbane som er sånn. Der da. Nei, det var feil. Hjelp. Ja, ok. Det var den. Vi må ta den en gang til. Det kommer. Å, der kom igjen. Nei, den står ikke oppå. Oi. Det er ikke lett med jernbanen.
torget er det alltid galt. Du kan si hva du gjør om tog, men de er i hvert fall ikke feilfrie. Men nå var det jo jeg som gjorde tabben her borte da. Men vi må skyve den igjen. Vi må ut av da. Ut av. Skyve. Kom an. Hallo. Sånn. Nå du på. Og så kan vi trykke på den. Nei, da gjorde vi det samme. Katastrofe. Jeg kommer til å gjøre det hver gang. Skal vi se. Ok, den. Oppå. Knapp. Det går jo fort da, men så går han jo av videre hver gang, sånn at jeg glemmer jo ut hele. Nå skal jeg gå og stille den. Sånn. Og så skal vi skyve tog igjen. Nei, den er ikke på. Først kunne du ta på høyre muset for å komme ut av også. Nå må du gjøre skift for å få det. Nei, du står ikke riktig. Vi prøver. Nei, det står ikke riktig. Alle som har vært med på noe som har med tog å gjøre, vil kjenne igjen dette. Du sitter på toget og tror at du har det helt fint, og plutselig må du ta bussen. Sånn. Snart sovehåget, så kan du stå i kroppen og hjemme igjen og smelle så høyt at det. Nå skal vi se, hva kan være som noe? Det er hengen igjen her. Det er det spennende. Ja. Og opp. Stopp. Sånn, ut. Sove. Dette er skogen. Her er det all slags rare dyr. Nå. Sånn, tusen takk. Så må vi skyve denne her oppå igjen. Kan vi se. Sånn, stå der. Jeg skal gå og grave. Jeg skal se om jeg slår hoved i noe her. Jeg tror jeg gjør det. Kan vi se. Der. Det ser ikke akkurat sånn ut, men... den har ikke... Den har ikke fått... Fakkel, ja. Hallo, da skulle jo stoppet helt, da. Sånn. Vel. Vi kommer til å ta en prøvetur til. Se nå. Dette kan man si det at etter noen enkle justeringer så har vi da kommet til en perfekt tur. Forhåpentligvis hvis jeg ikke er noen kriper her borte. Det er det ikke, det er bare en god selv. Og det er bare den samme dumme kiken etter tannlegen vil ikke være som står der og ser på når vi kommer forbi. Og så kjører vi inn der. Sånn. Og så går vi bort og snur på livet. Og så går vi opp i om igjen. Og der. Ja. Det er nå snakk om en egentlig helt perfekt prøvetur, og det var vel alt perfekt tid til denne gangen med alle problemene, men jeg må løse det med at disse vognene går av railsene hver gang som jeg kommer frem.
Det må vi fikse. Det vel antagelig bare å legge en stein bak eller noe sånt, for jeg tror ikke de blir ødelagt hvis de treffer en stein. Ok, ha det bra så lenge.